mye for oss og mot oss senere. Og mot venner og familie. Og støtte dem gjennom vanskelige situasjoner og hjelpe dem når de trenger. Mot oss mye. Hva mot til deg? Mot til meg å greie å gå gjennom ungdomstida og si nei til alt presset du møter. Mot kan også være å hoppe ut for en stor bakke og følge alle drømmene du har gjennom livet. Hva mot for deg? Mot for meg, det å støtte dem de er glad i. Hvis de blir med narkotiske stoffer. Eller å ha mot å si nei hvis du er på fest og drikk. Vis mot! Jeg er blod mot. I dag skal vi på Inderøya, så skal vi besøke Nils Aas kunstverksted, og så skal vi på Trondheim Symfoniorkester konsert. Hva betyr mot for deg? Mot for meg betyr veldig mye. Jeg har vært så heldig at jeg ble valgt inn til noen motrepresentant i hver kommune. Og jeg føler at jeg virkelig har gjort noe med mot. Og det betyr mye for meg. Mot kan være at han gjør noe. Hva synes du er mot? Det kan lede til at mor, for eksempel. Ja. Og så kan jeg hjelpe med ungdommer. Tror du mot verket? Ja. Jeg må behandle det også. Ja, det gjør jeg det.